kommer til å være med og spille med de på Stavanger. Etter de har spilt dette, så kommer dere til å få lov til å stille spørsmål. Så hvis det er noe dere har tenkt på, så må dere huske på det til etterpå, så skal dere få lov til å stille musikerne spørsmål. Fourteen beats of time cycle.